I dag skal vi sette hvitløk. Dette her er hvitløk som jeg har dyrket i botanisk hage i sommer. Vi høstet den tidlig i august. Og nå er det tidspunktet for oss å sette hvitløk på nytt. Vi har laget en bitte liten åker her i botanisk hage i en kasse. Og det er ikke så mye som skal til for å få en fin liten avling av hvitløk. Men først av alt så må jeg rense den. Nå har han løken hengt til tørk og er veldig fin å ta ifra hverandre her. Han har tørket veldig godt. Så nå skal vi åpne opp og se disse fine store feddene som vi skal sette på nytt. De var veldig store. Den hvitløken heter Vekan og er store fine fedd. Det ble 5 fedd av den ene hvitløken. Vi kunne jo hatt mange flere hvitløker, men for å starte en plass så begynner vi med disse. Og nå har jeg laget en fin stripe rett over kassen her. Og så dytter jeg de ned med en sånn 10-15 cm avstand. Og så ser jeg akkurat i tuppen på hver løk når jeg setter ned i. Og så har jeg laget et skilt som skal stå i kassen her, sånn at jeg vet hvor løken er plassert hen. Nå skal vi sette kepaløk. Det er den vanlige gule kepaløken som vi kjøper i butikken. Dette her er små stikkløker som er blitt sådde i vår. De har vært ute i en åker, blitt tatt opp igjen midt på sommeren. Og så er de blitt tørket og lagret for at vi skal kunne sette dem nå på høsten. Det vanlige er at vi setter stikkløk om våren og planter dem ut i åkeren da. Men dette er noe som vi prøver i år og ser hvordan resultatet kan bli med å sette dem på høsten. Og gi dem en vinter ute og se om vi kan høste dem når det blir sommer igjen. Som store løker. Det er målet vårt. Her har jeg laget fine rader som jeg skal sette ned i løken med en sånn ca. 10 cm avstand. Kanskje det er litt tett i forhold til det som de gjør ute i åkeren, men på begrenset plass så fyller vi opp. Se nøye på løkene at du finner hvor tuppen er opp og hvor røttene peker ned når du setter dem. Vi skal bare så vidt se i tuppen på løken når de er sett. Nå har vi fått ned i alle kepaløkene, stikkløkene, og så har vi merket radene. Her står det på en pinne står det at det er kepaløk. Vi har markert de andre enden på radene. Så nå kan vi dekke dem. Nå vil vi finne igjen løkene hvor vi har sett dem. For sånn er det med løk når en har gjort jobben. Da er det ikke så godt å se hva som er blitt gjort. Og en skal ikke ha så veldig mye jord på selve radene, men litt løs dekke. Så setter de godt ned i sånn som en setter de. Så nå har vi jo en fin liten løkåker her. Og når det blir kaldt og vinter, kanskje hvitløken har spirt, for det er jo veldig vanlig at den spirer og kommer med blad om høsten. Det kan hende at vi skal legge noen greiner oppå. Vi trenger ikke noe bar og den type ting, men litt sånn kvist fra lauvtre, litt hassel og andre sånn småting som kan legge oppå for å dempe kulden og gjøre miljøet litt bedre nede i kassen for løken.